Anna eksempel på side 72. Side 72. Og det et eksempel igjen hentet fra økonomiverden. Side 72. Eksempel. Side 72 i kompendiet. Side 72. Skriv både fornavn og etternavn. Det vanskeligere å konsentrere seg siden det fredag? Det ligger summing i salen her i. Bra. Side 72 i kompendiet. Skal vi se på et eksempel. Og det igjen et eksempel hentet fra makroøkonomi. Og her det en ligning som dere bare skal ta for gitt. Her det bare en ligning vi skal ta for gitt, for den her skal vi lære mer om i makroøkonomi, og det faktisk en av ligningene vi kommer frem til i en øving i hovedkurset. Men her og nå skal vi bare se på den som skal vi bare ta den som oppgitt. Makroøkonomi. Makroøkonomi. Så har vi to kurver. En og kurver. Så vi får opp. Og vi skal ikke hvor kommer den kurven. Vi skal bare lære vi mer om i makroøkonomi. Også i øving 1. I hovedet. Her og nå så er bare vi skal bare skrive opp to kurver, så skal vi få gange Gunnar pluss 3 fjerdedel, og den her kalles IS-kurve. Den andre kurven som er oppgitt, det også en funksjon av R. Minus en femtedel, og den kalles LM-kurve. Ok, og dette her jo nesten umulig å forstå, men la oss prøve å bare si litt om det. Dette her, det nasjonalprodukt. Nasjonalprodukt, eller inntekt revenue. Hvordan skrives det? Revenue. G, er noen som husker hva det var? Governance, ja. Government, så det offentlige utgifter. Offentlige utgifter. Og lille r, rente. Lille r. La oss bare anta at de oppgavene er gitt, eller de kurvene er gitt, og så består oppgaven i å plotte og finne skjæringspunktene grafisk. Vi skal nå plotte i oppgave, jeg skriver det her for å spare litt plass, oppgave, plott, R som funksjon av store R. For to nivå av offentlige utgifter, la oss antre at offentlige utgifter 400 i det ene tilfellet og 600 i det andre. Her er det sikkert snakk om milliarder da. Så da vil jeg skrive ned en liten ting her.
Jeg har tatt litt stor plass her. Så hva det som variabelen her? I dette tilfellet, når vi skal plotte R som renta som funksjon av nasjonalproduktet. Hva det som hva det som variabelen? Ikke alltid kanskje vi må kalle en G for X så vil de kalle det for eksempel store R dette samme tingen? Ja. Ok. Så jeg tror jeg vil spandere på meg og skrive tes som for å understreke variabel da regne ut bare regne ut var å finne når G altså del på 2000 R pluss 1 del på 1000 gange 400 pluss 3 tider. Hva kan vi gjøre nå? Det her, det en konstant? Det noen som ser hva dette svaret blir? Eller dette Kalkes arbeid? Den 400, hvordan skal han? Opp eller ned? Han skal opp, ja. Skal vi bare spanere på oss og skrive, da? Satt den 400 der i. Enig? Kjøper dere den? Den nullen der, og den nullen der. Kan den strykes? Ja, hvorfor kan den det? Ja, hva som gjør at vi kan det da? Altså, går det her an? 757 delt på 5. Har vi stryket den mot den, eller? Nei. Nei, det går ikke. Men hvorfor går dette her, da? Hvorfor går dette? Hvorfor dette riktig, og dette galt? Kan noen forklare meg det? For det her kan vi skrive 4 ganger 10 ganger 10 og 1000 10 ganger 10 ganger 10 og det ganging, det ikke pluss det ganging mellom ledda og når det ganging mellom ledda hva har vi lov til da? Så. Det faktorisering dette det ikke det samme som altså det nøyaktig samme tingen. Dette faktorisering. Her da. Dette vet du, jo ikke lik. 7 ganger 5 ganger 7.
Det på 5. 757, det ikke 7 ganger 5 ganger 7. Derfor så går, derfor er dette galt. Hva blir dette? For da kan vi ta bort da. Den, og den, og den, og den. Og da har vi, står vi igjen med 4 tideler, og der er 3 tideler. Hva er fellesnevneren her? Eller hva er nevneren her? Er det den samme? Ja. Og da kan du bare legge sammen. Og da får vi. Skal vi se. 1 delt på 2000 ganger R pluss, hva det blir av? 4 pluss 3. Hva er vår Arne i dette tilfellet? 1 2000-del. Det er rett. Hva er våre faste utgifter og konstante ledd Bjørnar? Ja, bra. Her skal det være minus. Og minus der. Ja. Sånn, bra. Så da må jeg spørre spørsmålet en gang til da, så jeg gjorde litt feil. Hva er Arne? Hva er stigningstallet? Går den rette linjen her opp eller ned? Den går ned, ja. Hva er den faste kostnaden, Bjørnar? Ja. Det er rett. Ok, så vil vi ta en andre da. Når vi har 600, da har vi R av R er lik. Fortsatt da, 1 på 2000, det er det samme. Pluss, og i stedet for 400 så er det 600. Da får vi her, hva for noe? Hva får vi her? Bra, 9 tideler. En strek bak og en strek foran. Ok, og så bare skriver vi opp da den siste ligningen. Den der, det er den andre ligningen, som heter LM-kurve, og tar IS-kurve. Som sagt, hvor det her kommer fra, skal vi ikke diskutere før du kommer i makroøkonomi, og før vi kommer til øving 1, så nå skal vi bare ta det som gitt. Hvor de gitt til oss fra himmelen, skal jeg si. Vi har bare fått dem oppgitt. Det vi skal lære nå er å behandle dem, og plotte dem, og forstå dem. Hva koeffisientene er, og hva stigningstallet er, og hva faste utgifter er. Så la oss se på den der. Bare skriver opp den, så jeg har det. Eller, kanskje litt unødvendig skriving, men jeg bare gjør det noe sånn. For å samle det på alt på et eller annet. 1 over 4000 ganger R minus en femtedel. Så setter jeg en strek der. Hvilke type grafer er dette her? Av dem vi har lært av. Linjær, andregradsligning, eller tredjegradsligning, eller høyere potens? Det er linjær, ja. Hvorfor det? Ja, det er riktig, og det tror ikke noen hørte, men derfor skal jeg gjenta det. Det er opp i en usynlig første. Det er oppe i de første, så det er på denne formen. Vi gjenkjenner IS-kurva. Vi gjenkjenner LM-kurva som en funksjon på denne formen. Og en funksjon på denne formen er en lineær rett linje.
der x-en er uavhengig av variabel, og den er den samme hele tiden. Altså store r, store r, store r. Men hva er det som skiller den ene kurva fra den andre? Hva er det som skiller disse tre kurvene her fra hverandre? Det er konstantene Arne og Bjørnar som skiller de tre kurvene fra hverandre. For vi ser at disse to her da, har jo samme Arne. Men hva er Bjørnar for denne? Sju tideler, ja. Og Bjørnar for denne? Tre tideler, det er riktig. Eller ni tredeler, beklager. Ni tredeler. Og hva er Bjørnar for denne? Minus en femtedel, ja. Og hva er Arne for denne? Hvilken av disse tre kurvene går nedover, og hvilken går oppover? Hvilken av disse tre kurvene går oppover, og hvilken går nedover? La oss starte. Går den her opp eller ned? Fordi at... Går den her opp eller ned? Fordi at det... Går den her opp eller ned? Fordi at det er usynlig pluss. Rett. Ok. Skal vi ta og plotte den der? Hvor mange... Da må vi sette opp tabell. Og hvor mange punkt må vi ha i den tabellen minimum for å plotte i rett linje? Er det lurt å bare ha to? Nei. 4-5 i hvert fall. Og når vi gjør det, da ser du her, går på side 73. Der har jeg laget en tabell. Jeg har laget 5 punkt, og det er sånn jeg har lyst til at dere skal gjøre det. Side 73. Så de tabellene jeg bruker å lage, skal vi se, kanskje jeg bare greier å skrive inn her. De tabellene jeg bruker å lage er sånn, f av x, x, f av x, og så sånn som dette. Men hva er vår x da? Hva er det som er den uavhengige variabelen vår? Ja, det er jo r. Det er variabelen vår, det er vår x på en måte. Det er x-aksen vår. Slik at når vi plotter disse karene her, da skulle det ha stått, kanskje faltvekt da, her skal det stå ikke x, men r, så det kan dere føye på alle sammen, en stor r. Her kan dere skrive på en stor r på side 73. En stor r. For det er ikke x nå, vet du. Det er r som vi blir bedt om å plotte. Og da to av dem går nedover, og vi gjør som opp da, så hvilken er disse? Og da vi har likevel å lære eller er det at så det at ting i matematikken liv her er dere her og nå kurvene skal vi lære senere
da har vi økonomisk likevekt, så da det interessant. Revenue må regjering eller et for å oppnå en stabil situasjon. Av denne kurva gitt av det at vi har at det tider da et budsjett så hvis det her høyre budsjett med 600 milliarder så da kan vi hvilke tekst hold til. Likevel. Komma. Det var det. Klik vekt. Da. 1200 milliarder. For å få økonomisk likevekt gikk LM-kurva komma ja. At vi skal økonomisk likevekt hvor Norge har da økonomisk likevekt med på 600 1600. Det stemmer. Med andre ord, det vi har gjort nå. Vi har løst og funnet skjæringspunktene mellom lineære, rette linjer og fordi at vi kan så mye matematikk at vi er i stand til det så er vi i stand til å si noe fornuftig om likevektsnivået og hva som skal til for å oppnå likevekt i Norge som land så mye kan vi si allerede nå i forkurset bare med den matematikken vi kan nå. Så det der kjedelige teorien om AX pluss B som virker som sagt da, hva er vitsen? Det kan brukes til mange ting. Både innen økonomi, logistikk, revisjon og mange andre disipliner som dere får bruk for i hele studiet deres.
Dere trenger ikke å slå opp på det her. Jeg skal gjøre det for dere. Men jeg hadde også, der var det første gang på side 36, det kan dere trenger ikke slå opp på. Men der var det dere første gang så det her med generalbudsjettligninga og ISLM-modellen, altså IS og LM. Og da hadde jeg bare et bilde, et illustrasjonsbilde, og det her en kurve hentet fra makroøkonomi. Og den her kommer dere til å se utover høsten, for det, dere skal ha makro nå i høst, stemmer ikke det? Stemmer det? Makro nå i høst. Hvor mange skal ha makro i høst? Ja, det er en hel gjeng av dere. Den her kurva kommer dere til å se flere ganger, men nå har vi allerede tjuvstartet. Og her er, ser du. Det her er en standard situasjon i makroøkonomi, og nå kan vi teorien for det. Vi vet at det der er lineære kurver på den formen. Vi kan si noe, og det er x-en som er variabel, som i dette tilfellet er r. R og x er liksom samme ting. Det er bare et annet navn, navnet skjemmer ingen. Og vi vet også hvordan vi kan lese av stigningstallet. Vi vet hvordan vi kan finne den konstante verdien for et gitt nivå av de offentlige utgiftene, for eksempel 600, sånn som AP foreslår. Så kan vi finne den konstanten. Og ikke minst, vi kan finne skjæringspunktene. Og her løste vi det grafisk. Kunne vi funnet det på en annen måte? Skjæringspunktene kunne vi funnet på en annen måte? Ja, det stemmer. Jeg tror faktisk at de har lyst at vi skal gjøre det. Da skal vi se om det står i løsningen, og hvis ikke, så gjør vi det. Det gjør det ikke faktisk. Så hvis vi ser på side 73, så står det ikke der. Man sier at det er bare tre linjer, så tror vi skal gjøre det, bare for å se at det stemmer. Fordi at det å løse en oppgave på flere måter og få samme svar, da begynner vi å bli sikre på at dette er nok sannsynligvis rett. Så la oss gjøre det. Bare visk ut her, og har dere plass på side 73? Ikke man tre linjer, altså enten øverst eller nederst på side 73. Alle slår opp der. Har dere plass til to-tre linjer der? Da skal vi løse det her analytisk. Løse skjæringspunkt analytisk. Eller finne blir det vel da. Finne skjærings-PKT analytisk. Og hva er den økonomiske situasjonen som vi skal beskrive? Det vi ønsker å finne, det er hva skal til for å få likevekt. Det er det vi skal finne. Vi skal finne det nivået vi må være på nasjonalproduktmessig for å ha en stabil økonomisk situasjon i landet. Så det her er den økonomiske betingelsen. Og hva betyr det? Jo, at R av, jeg vil kalle det IS, det var vel lik renta for LM. Kjøper dere den? For å oppnå likevekt, da må vi ha balanse i disse to ligningene her. Og hvorfor det er akkurat sånn, det kan vi bare akseptere nå. Og jeg skriver JFR søk 100, tror jeg det heter. Og det er makroøkonomikoden. Makro. Ok. Men da setter vi inn da. R, IS av R. Hva er IS? Det var en kurve her. Og så tar vi det nivået med 400 da. Vi tar høyre siden det er et fett da.
Så vi kan for IS. Og det her jo LMQ. Og nå kan dere diktere meg, så ikke... Hva IS? Minus 2 gange R plus tidel lik og hva R eller 1/4000 Er dere enige så langt? Det eneste jeg har gjort nå, bare satt dem like hverandre, for det det som like vekstbetingelsen. Dette like vekstbetingelsen, de like. Så det balanse i samfunnet, eller økonomisk sett. Ja, hva gjør vi nå? Hva det vi skal finne til sjuende og sist? Hva oppgaven her? Hva det betyr å finne skjæringspunktet i dette tilfellet? Hva det vi skal finne? R, ja. Det betyr finn R. Nei, finn. Finn R. Det det betyr. Skjæringspunktet, finn den R. Finn det nivået på nasjonalprodukt, store R, som slik at vi har økonomisk likevekt. Hva slags type ligning dette? Første grads ligning, ja. Det helt rett det. Hvordan gjør du ser at det første grads ligning da? Opphøyd i første, ja. Det rett. Hva gjør vi for å løse en første grads ligning? Kan flytte R-en på ene siden og alt det andre greia på andre siden. Skal vi ta en karen her da? Over dit. Da får vi minus 1 delt på 2000 gange R. Og så blir det minus 1/4000 gange store R. R lik, og den må jo være der. Og så kommer den på andre siden, og da får vi minus 7/10. Ja, ok. Hva gjør vi nå da? Hva foreslår dere nå? Ser dere noe lurt her? Ja, gange med minus 1, ja. Hvorfor det? For hvis de gange med minus 1, da må jeg gange med... Så det å gange med minus 1, da må jeg gange med alle ledda med minus 1. Right? Så hvis de gange denne med minus 1, hva får jeg da? Hvis de gange denne med minus 1, og hvis denne... Voilà. Det bra. Nå blir det enklere med en gang. Ok. Ser vi noe annet? Det hun spør om om vi kan skrive det her som decimaltall, skrive som 0,0 etter en allurdi, og svare på det ja, men vi ønsker å beholde det på brøkket videre, for det her den mest hensiktsmessige måte å skrive det på når det faktisk en brøk her. Så vi beholder brøkket inntil videre. Men tenkte på at denne er så stor. Ja. Ja, det går an. Ikke alle som hørte hva du sa der, men det går an. Men jeg har ikke lyst til å ta inn det når man svarer ja.
Men la oss gjøre det på en litt mer intuitiv måte her. Hva ser dere? Hva har dere lyst til å gjøre nå? Faktorisering, folkens. Hva skal stå inne her?
Det kan jeg gjøre. Du skulle få... Jeg skulle forklare... Hva var det dere lurer på? Dere enige så langt? Har jeg bare scoutet inn en ener? Right? Hvorfor ganger jeg med to her? Hvorfor ganger jeg med to her? Fordi hvis jeg ganger den med to, så får jeg 4000, og det er det samme som den. For da får jeg samme nevner der og der. Og da kan jeg bruke den regelen. Et veldig godt spørsmål. Jeg setter eneren min der det passer meg best. I bestemme hvor jeg vil sette eneren min hen. Jeg trenger ikke å gange begge ledd inn i parentesen. Jeg bare scout inn en ener her. Jeg lov, det her er en en, sånn. 2, 2 er en. Right? Jeg kan sette eneren der jeg vil. Og jeg trenger, om jeg gjør det på ene siden, så trenger jeg ikke gjøre det på andre siden. Det eneste eneren det gjelder for eneren betyr ingenting. Så man gjør om både fellesnederen og telleren, det er de samme endringene, så trenger man ikke gjøre det. For det her er eneren, sant? Her er eneren, og det betyr ingenting. Ikke noen ganger det her er med en, men de trenger ikke. Jeg kan gjøre hva som vil med en, jeg kan gange en her er med en. Men det trenger ikke. Det trenger ikke her. For jeg har 4000 der. Men hvis jeg ganger med denne eneren der, 2-2, da får jeg 2 ganger 2000, som er 4000. Og da blir disse lik. Det er derfor jeg valgte med 2-2. Hvorfor brukte jeg ikke 3-3 her da? For da har det blitt 3 ganger 2, 6000 da. Det har ikke gått opp, for da har jeg ikke kunnet bruke den regelen. Og da er det bare å plusse sånn. Er dere enige så langt? Dette her er vanskelig, dit ned. Vanskelig? Lenge man er ryddig på det, så er det her ikke så vanskelig. Ja, man må være ryddig, og skrive ryddig også. Og skrive på samme nivå. Altså, skrive ryddig altså. Ok. Og nå blir dette her, dette blir jo 3-4000 deler. Right? Og jeg vil ha bort det der for å få R alene. Og da ganger jeg først med 4000. Men det er ikke 1. 4000 er ikke 1. Så når jeg ganger med 4000, da må jeg gjøre det på begge sider. Altså eneren, da kan jeg gjøre det bare på ene siden, for eneren betyr ingenting. Så, litt tullete sagt da, så det er fantastiske ligninger med igjen da. 7 lik 7. Jeg kan gange med 1 her, men jeg trenger ikke gange på 1 på andre siden. For det er fortsatt riktig. Men hva om jeg ganger med 3 da, her nå? Kan du da la være å gange med 3 der? Nei, det går ikke. Så eneren gjør hva jeg vil med. Det er den eneste jeg kan gjøre hva jeg vil med. Så hvis jeg ganger med en røde 4000 der, da må jeg også gange med 4000 på andre siden. Og hvorfor i all verden ganger jeg med 4000 da? Hva er vitsen? Kansellerer jeg. Og så ganger jeg med en tredjedel. Hva er vitsen? Kansellerer jeg, for da står jeg med R alene. Og går alt bort. Men den grønne der, hvis du ganger med en tredjedel, da må jeg gange med en tredjedel på andre siden, for dette er ikke 1. Og så skriver jeg bare ned sånn, men 9 er det samme som 3 ganger 3, og da går den ene treeren bort. Må leite alt du kan for å forkorte og kansellere. Du kan ta det på kalkisten da. Du kan ta det på kalkisten. Men du ser at faktorisering og forkorting, det gjør at vi kan gjøre mye kalkisarbeid i hodet. Du kan få lov å bruke kalkis her, altså. Du kan få lov til det. Men klart er det veldig fornuftig å se at ting stemmer, da. Men altså, hvis du gjør feil, bruk kalkis her, det er greit. På en skala fra 1 til 10, hvor vanskelig var dette her, det vi gjort siste 5 minutter nå?
Der 10 er vanskelig, så 10 er steinvanskelig. Hvor vanskelig er dette her? Ja, det er verre å gjøre det selv, det er det. Det er det å vite hva du skal bruke, hvordan regler fra alt det. Hvordan regler, ja. Og det er mye styrmetoden, og det er mye erfaring. Men vi er på 5, 6, 7. Vi er der oppe. 8. Vi er 8. Eller 5. 5, 6. Ja. Ja. Har alle husket på å skrive seg på navnelista? Det går 4 ark sirkulerende rundt i klasserommet. Det er veldig viktig at alle skriver seg på, for administrasjonen skal vite hvor mange som er her, og hvilken studieretning og sånn de hører til, av statistiske grunner, ingenting annet. Så alle skriver både fornavn og etternavn, fullt navn, på de 4 av 4 arka som er på vei rundt. Og alle som ikke har skrevet seg ned, her har de alle 4, de kommer frem på tavla her og skriver seg på før de tar pause. Vær så god.